nå. Ja, så, mange klarer det. Mange er ferdig på stå, det er sikkert enda litt. Det er jo gøy, det er jo gøy. Vi skal bestre. Det er deilig! Svevig skikkelig! Ja, nu kommer jag. Klokka er sånn 7:50. Stilt i resten av huset. Restene av gårdagen er fortsatt, så nå har jeg sett seg ned og last over bilde- og videomateriale, og så gjør oss klar etter hvert her. Men ja, nå er det high-tech her, high-tech frokost. Mm. Jeg har sånne her. Ja. Du lo det, ja. Jeg sånne i stålen her. Jeg sånne opp med meg. Hva er det vi spiser til frokost? Vi spiser biff og chili. Biff og chili, ja. Og det lå 2 chili der borte, så ja. Ja, samme det, chili-krepsen. Ja, og det sitter her og chiller litt igjen. Og her har vi en pig igjen. Ja, da begynner vi å pakke oss ut av hytta her. Ganske trivelig samling med sykler, det greiene her. Blir ikke helt enig med oss selv nøyaktig hvilken retning vi skal ta nå, men tror vi kanskje vi har landet på at vi ender opp med å sikte oss mot Arendal. Været er jo... Ja, det er rimelig grått. Men det skal bli bedre utover dagen, og i hvert fall hvis vi sikter oss sørover i stedet for rett vest, da. Så... Foreløpig planen det, og så får vi se hva det blir til. Michelin-gubben slegg deg i veggen. Nei. Første stopp
Men hva faen, sikkert en ufin hold. Hæ? Du filmet deg selv? Ja, det er heller. Noen som har dett i tur. Hæ? Noen som har dett i tur. Dett i tur, vet du. Er det en hold i Davidson, eller hva er det? Ja, det er bare sånn. Det er gull. Får du på å strimme den nå? Det er ikke en ting, det er ikke en ting han ikke kan fikse med lim på musikkanøy. Jeg tror han gjør å trimme den. Her står heia-klakken da. Ja. Heia, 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 heia. Håper du får dette, Kis. Mm. Hvordan skal det limet komme ut da? Klippe av det tuten. Det klippes av, hva tror du? Det bites av. Eller skjæres av. Bites, står det sitte her. Det var en adventure-kniv. Ja, det er samme. Hva har skjedd da? Han bare... Opp i lås. Men klart så er det sikkert litt fett der, og da blir det litt grann å få dem til å feste. Ja, akkurat det. Og den Z-skruen, den er så liten, så den skrudde i stykket. Men hadde den falt av og lå inne med motoren når du kjørte, eller? Jeg så akkurat at den ramlet ut, så jeg fikk fanget den. Ellers så går jo dette i stykker, som regel. Ja, opp. Duffer de ned i vegen, så. Ja. Blir de som... 40 papper. Bare ha den ene hånda, så sitte og snurre sånn cirka, en kilometer. Så det blir cirka nå. Nå sitter den i hvert fall på plass. Vi ser. Den sitter ordentlig hardt om 45 sekunder. Jo, dere har det jo ikke noe hardt med syklene deres. Jeg opplever i hvert fall ting her. Skrønt. Du opplever ting med din sykkel, vi også. Ja, kontinuerlig. Vi starter i Seljord, kjører mot Brådal, det er ikke så lange biten. Stopper innom Strand Hotel på Brådal og sjekker ut det her strandtreffet, eller hva det heter, det er jo stor endring der i helga. Så fortsetter vi videre etterpå, bare ta oss en halvtime, en time der. Loftet ditt? Ja,
snabbt. Ja. Vittlopp. Som jag har letat. Ja. Efter bara. Och så skulle du finna här i Brådal. Ja, det är fan klokt, vet du. Hä? Hur är jag? Ja, tror det. Jag kan ju ha en Ilion och så kasta mig ut då. Ja, ja, ja. Men du, Håkan, jävla av en cykla då. Ja, fy fan. Nå så inne jo. Ja. Och några är fräckare än vissa andra. Ja, det står ju två fräcka här borta, men det är inte öjligt att snacka mer om det. Nej, precis. De vet ju, men jävla vilka grejer. Ja. Undrar hur många det är överlag. Ja. Bruk dronebilder til du da? Jeg bare skulle hatt ett hovedbilde. Ja, bare for liksom oversiktens del? Ja. Ja. Men jeg kan jo spørre hotell også, men ikke. Jeg tenker hvis den får drona ute her, ja. Og får liksom et oversiktsbilde, må det være bra der. Hvor mye skal du ha? Ingenting. Ok. Innom. Ferdig med det. Nå drar vi videre. Skål og velkommen. Ja, skål.